Ja, jeg Rasmus Stokke, og nå jeg senior rådgiver på Høgskolen på Vestlandet, og jeg har tidligere vært rektor på Høgskolen som er fjorden. Jeg June. Jeg Silje Victoria. Jeg heter Therese Nordvik Vie, og jeg studerer barnehagelærer. Jeg Roger. Jeg Berit Tefra, jobber på Høgskolen på Vestlandet med sykepleierutdanning. Jeg Trond. Jeg kommunalsjef i Førde kommune. Og jeg arbeider med kultur og tekniske tjenester. Hans Jakob Reite. Jeg Ingvild. Jeg Stian, jeg 34 år, og jeg skuespiller. Jeg Liv Synnøve Bøyum. Jeg Tore Ulrik. Jeg Idun, og jeg... Så dere bygger seg der. Jeg Ola. Jeg Fatima. Og jeg 48 år. Jeg Reidun, jeg I Førde. Jeg Frida Katarina, jeg 25 år. Og jeg jobber på Pikant. I Førde. Jeg Daniel. Jeg 68 år, og jeg kommer fra Irak. I Førde. Jeg Leia. I Førde, jakt og fiskelag. Jeg Abel Kassem. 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 Abel Kassem. Abel Kassem. Abel Kassem. Abel Kassem. Abel Kassem. Jeg Abel Kassem. Abel Kassem. Jeg Abel Kassem. Abel Kassem. Abel Kassem. Abel Kassem. Abel Kassem. Jeg Abel Kassem. Abel Kassem. Jeg Abel Kassem.